Så da, folkens, håper jeg dere er klare. E3, dag 1 begynner i dag. Klokka er nå 10. Vi har et møte om 1,5 time. Da skal vi ta og se på den nye Call of Duty som kommer, World War 2. Vi har allerede hentet bansjene. Vi har jo vært i Los Angeles i 2 dager nå. Eller 1,5 dag. Så vi har forberedt oss. Vi har gjort oss helt klare. Så nå skal vi kjøre i gang og se hva galskapen bringer. Så da har jeg bestilt Uber. Den kommer om 5 minutter. Nå skal vi dra til. Bli med. Klokken 12 så åpner her inne. Så da bygget opp en enorm kø bak her. Vi sitter her i skyggen og venter litt. Litt rett for den der og sola. Snart skal vi kalle opp Duty. Gleder meg. Da har vi kommet et tak videre inne på køen. Vi står her og skal spille Call of Duty. Jeg ser litt sånn der Call of Duty World War 2 bra. Ser du på en tid? Så se om vi får noe gameplay til dere. Vi ses. Da vant vi. I hvert fall siste runde nå. Vi har tapt litt, og vi har vunnet litt, men det var i hvert fall veldig gøy. Det kjennes kjempebra ut. Det tror jeg blir veldig bra. Nå har vi nettopp spist litt. Vi trengte litt mat etter at vi har spilt Call of Duty. Det var faktisk frokosten min. Jeg tror det var frokosten din og Daniel, var det ikke det? Stemmer, stemmer. Ja, når jeg kommer ut her, så bare tenker jeg, shit. Det her er ganske sjukt, egentlig. Så vi er i LA Downtown, liksom hovedområdet i LA. Spørs litt hvordan du ser på det, da. Det er sentrum av byen. Ja, når vi går ut fra pizzastedet som vi nettopp har spist på, så bare går du ut og bare ser en svær scene hvor det er e-sport. Dataspill tar over verden. Det er veldig, veldig gøy. Så jeg fikk en tekstmelding fra en venn i Sony PlayStation om at vi kunne møtes siden han var her nå. Så er vi på Sonys stand, som du ser ut her, så er det stoppfullt. Men vi er så heldige at vi kom inn til sånn der typ VIP-område. Det blir spennende hva som skjer. Den syke cosplay-greier der nede også. Ja. Vi ses rundt. Da er vi ferdig her på Sony. Daniel, du vant en giveaway. Ja, stemmer. La oss da stikke og se hva det er. Det var faktisk utrolig kult. Du fikk en whiskyflaske. Jeg fikk en whiskyflaske av alle ting. Det er sjukt, altså. Nå var de gutta over der. Vi så med sånne plakater med et eller annet spill som heter Whiskey & Zombies. Vi får ta og sjekke det ut. Så da har vi ankommet Logitech sitt rom for å se på det nye headsetet som er annonsert. 433. Jeg har også hørt noe rykter om at de har annonsert en sånn der musematte som det er trådløs lading på. Noe som er utrolig kult, fordi jeg husker for 2 år tilbake, når jeg var på Gamescom, så stod jeg og pratet med en av gutta i Logitech, og da snakket vi om det at jeg gjerne skulle ha trådløs lading via en musematte, rett til musa. Så du kan ha en trådløs mus, som alltid lader. Og nå kommer det. Det er utrolig gøy. Veldig gøy. Det var egentlig dagen i dag. Det har vært veldig sånn frem og tilbake. Prøve å orientere oss litt og finne ut av hva vi skal gjøre. Vi har fått sett på Call of Duty. Vi har fått noen avtaler med Sony, som er veldig gøy. Vi har vært innom Logitech en liten tur og sett litt på tingene deres. Veldig spennende greier, spesielt med musematta. Men nå stenger E3. Klokken er 6:30, og vi har holdt på i hele dag. Solen er fortsatt sterkende varm. Det er utrolig digg, og jeg gleder meg til i morgen. Da skal vi besøke Ubisoft, og det blir vlogg nummer 2. Så den kommer om en liten stund, om et par dager, tenker jeg. Ses, folkens. Tusen hjertelig takk for at du så på. Det setter jeg utrolig stor pris på. Gi gjerne en tommel opp. Abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle de du kjenner, også de du ikke kjenner. Ses vi igjen i morgen. Og stay awesome, for det er du, og ha det bra.